Tenkte du skulle ta gitarkurs, ja. Skal lære deg å spille gitar. Skal du se, jeg lett det her. Om noen lurer på denne her, lurer på dette her, så er det kvise da. Det er fordi at jeg aldri ble voksen. Så hjernen min vet jeg aldri ble voksen, så da blir ikke kroppen det her. Så, det første du gjør er at du trenger en gitar. Det første du gjør er at du har en gitar og stemmen. Og siden standardstemming, det er bare kult hvis du har 7 strenger. Den er standard. Men... Det gidder jeg ikke vise frem nå. Da blir det bare misunnelig. Så da har jeg en 6 strenger, og den har stemt halvtonen ned. For det power metal stemming. Så. Og det første gjør jeg stemmen da. Det 2 måter å gjøre det på. Ene det Da skal det lete likt de begge strengene. Noen begynner. Andre Ja, og så videre. Men dette vet du sikkert, ellers har ikke kommet så langt som jeg begynte å spille en gang. Så, det er å vise. Så, det jeg pleier å gjøre er å prøve å begynne stemmen, og så hører jeg etter om det leter å spille som legger noe AC/DC. Så ja, det høres ut som det går an å spille på, så da fortsetter vi. Så det første alle lærer da, det selvfølgelig en kjedelig Smoke on the Water. Så den gidder ikke lære bort. Så jeg lærer bort en mye mer awesome låt som heter Balls to the Wall, og den egentlig akkurat samme les. Så nå bruker jeg 2 fingre da. Så egentlig ganske griset ut og gjorde det sånn, men anyway. Og så det 2 midterste strenger, 2 strenger i midten, det lett å huske på. Og da blir det tredje båndet. Det beste jeg med husker selv da. Ja, det var det året. Det da femte båndet, og det da det andre, og det da uten. Det to strenger samtidig da. Så kan du høre etter om man bør bruke 2 fingre i stedet for plektere da, for det treffer ikke alle andre strenger mens. For ellers hvis du dårlig, så hender det seg å gjøre sånn noe. Det låter ikke noe pent. Ok, da kan vi begynne. Da det. Andre. Og ingen. Og så kan du bruke en strengen under som sånn bass-streng da. Eller A-strengen da. Så driver og leker litt frem og tilbake, sånn at dette sitter da, vet du. Så begynner du enkelt bare med å huske kun på dette her. Så kan du ta med den under.